Ja, Hilde, da vi inne på tomta, gamle Elkjøp-tomta, midt i Fagernes sentrum. Og her skjer det ting. Du har anleggshjelm. Jeg har anleggshjelm, og nå vi så heldige at vi har nå fått kronmaskin til å bidra, slik at vi skal fremstå som en by med gode parkeringsmuligheter. Ja, vise ut fra vårt beste. Du ser nå tomta, som blir parkeringsplasser i sentrum. Her det et fellesskap betalt av Fagernes Handelsstandsforening, Norsk Rakfiskfestival, Spar Fagernes, og selvfølgelig må vi takke grunneier som stiller tomta til disposisjon. Det var én telefon til kronmaskin, og så skjer det ting i Fagernes sentrum i sommer. Hvor mange plasser tror vi at vi har? Nei, skal vi se. Nå har jeg ikke skrytt opp og telt, men Kan det være en konkurranse? Hvor mange bobiler og biler får vi plass til på denne nye tomta? Fagernes, Handelsstand gir gavekort, 500 kroner for den som nærmest. Ja. Legges på siden til Kronmaskin på Facebooken der. Good.